finnes i dag 22 arabiske stater og 57 muslimske stater, men det finnes kun én jødisk stat, nemlig Israel. Likevel finnes det politiske partier, fagforeninger og organisasjoner som kjemper for en politikk som vil utslette verdens eneste jødiske stat. Ønsker du å stå opp for Israel? Meld deg inn i MIF.